Jeg tror vi alle kjenner det. Når høsten nærmer seg og rifla er skøttet inn. Når sommerfarger blir til høstfarger og temperaturen blir litt kjøligere. Når båndtvangen er hevet og jaktklærne takes i bruk. Jaktløsta som bare blir større og større. Et instinkt man ikke helt greier å sette fingeren på. I vår lengste film så langt får dere være med på elgjakta vår som dere ikke har sett den før. Mer los, mer elg, førstegangsjeger med sitt første elgfall. Vi er tettere på jaktlaget i Reppa og avsluttet med en heidundrende finale. Vi håper han følger i smak til alle jegere og interesserte. Det her er Elgjakt 2 av Jegerdrømmen. Nå er det 25. september, endelig elgjakt. Nå har vi stiget opp gryåtta og gjort oss klar. Så har vi fått en skikkelig god post. Så det er første jakta hos Jegerdrømmen Juniors her nå. Så de er jo kjempespent. Og så har de lovet at de skal være stille i hele dag. Det blir litt spennende å se om det går bra. Nå skal vi opp på post. Her har vi en 20 minutters gange. Det er sånn. Oppå der. Så begynner du å fryse, og så begynner du å kle på deg rett før elgen kommer, og så snur elgen fra den her og turer litt på deg. Derfor lønner det seg å kle på sånn selv om man er litt varm, for det blir fort kald. Et lite bukkje. Det må ha hørt driverne og kommet og lagt seg sammen med oss. Dagen gikk forholdsvis rolig videre, med litt orrføgelspill lenger opp i lia. Driverne tok omsider igjen rådere som hoppet videre, og vi ble settende igjen som bakpost. Stemningen har vært litt laber etter mange timer på post, men det er god lærdom i å kjede seg litt. Første drev er over. Vi fikk en halvåring. Kom elg imot oss, men de for over oss, så vi så dem ikke. Ha et rådyr på post da, som lå og passet på oss. Så nå skal vi i gang dit som slaktet ligger da, og så skal vi ha litt bål og kaffe og kose oss.
Nemlig. Jage! Hallo. Jeg inneholder Pappa, jeg tok en resten av delen. Det var den magesekken. Bløt, da. Nei, det var litt rart. Og magesekken. Ungene synes det er spennende å få se elgen som er skutt i. Og stemningen rundt bålet etter en god lunsj med resten av laget passer godt i det fine været. Da skal vi på drev nummer 2. Alle er kjempeentusiastiske. Har skikkelig lyst til å sette på post i 2 timer. 2 timer? Yes! 2 timer? Ok. Men nå håper vi at det blir elg, da. Ja. Skal vi sette i 2 timer igjen? Nei da, jeg vet ikke. Da må vi ha... Det er elg her, da. Hvis vi står i 2 timer, da må vi i hvert fall få 2 elger. Ja, minst. Ja. Hvis vi bare gjør det i 1 kvarter, da får vi jo ingen elg. Er du klar? Ja. Da må vi gå. Hvordan type børse er det? Det er en rifle. På post nummer 2 for dagen ble det fort litt mer action. Det var spennende da. Ja. Men aldri noe. Nå var jo flaks som var nært. Ja. Akkurat når vi var med. Ja. Hele tiden alltid når ikke vi er med. Alltid når vi er med, så får vi nesten andre ting. Det var noe nært, det var bare uflaks. Hele tiden var uflaks. Det var bare den elgen var litt dum. Det blir neste gang. Ja, sikkert. Låre! Jakta er ikke ferdig selv om elgen er skutt i. Den må fraktes ut av skogen og flås. Det er noe av det artigste ungene vet. Og da får de rutinerte sette seg tilbake med en kaffekopp. Og så var det endelig min tur til å postere igjen. Nå er driverne på tur mot meg, så nå blir det god sjans.
Erik skjøt en kalv i Kallegarden. Ja da. Det gikk fort. Plutselig stod han der mens jeg vet ikke hva jeg fekla med. Men jeg har vært skallet. Kun med tvillingkalv, og så er så høyt gresset var vanskelig å skjøte, så jeg måtte holde ut lenge, men de gikk heldigvis på en fin elgstid, så jeg fikk til å skjøte til slutt da. Det var godt. Første helgen i 2022. Da var driveren kommet fram, og drevet er ferdig, så nå kan jeg gå frem og se. Nei, her. Nei, jeg var litt usikker på om jeg skjøt for langt fram på førstskuddet, og for lågt. For det gikk så fort vet du, før gresset så høyt, så jeg måtte filme samtidig, jeg ble kjempestresset. Så det ble et skudd til, men da ble det greit. Ja, bare drar den til veien, og så lempa på 240. Litt artig skal man jo ha det. Alt i alt var en kjempespennende situasjon, som gikk litt fort i svingene. I dag jakter vi på sylttavlene, og jeg satt på øverste myra, der elgen kan komme fra alle kanter. Det er en veldig artig plass å jakte, for elgene som er oppe her vil som regel ture litt før de slår seg ut. Så her får de aller fleste sett elg i løpet av dagen, og det kan fort bli flere fall. Først kom det ku med kalv. Det skulle vi ikke ha, men heldigvis kom det mer elg. Her var det viktig å få avsluttet fort, og på grunn av all kvesten som var i veien, så måtte jeg prøve å komme nærmere for å få til et sikkert skudd.
Nei, spørs om først skulle det være litt lavere enn jeg trodde. Jeg skal ta et skudd i baket, bare for å være sikker. Så, det har vært i kveld. Det er bra. Ja. Da datt jeg i ku da. Siste elgen vi har på kvota, unntatt den vi skal jakte på selv med setter da. Så det var litt artig at jeg fikk skjøte en. Filmen er ikke ferdig ennå, for å si det sånn. Gjerne det. Sånn er Åsmund. Sånn bruker ikke du gjøre det. Lami! Endelig var det klart for ei hel uke med elgjakt i Reppa. De er folkert til 4. Jo, jeg kan få han til å gjøre det. Jeg mente så han gikk ned på... Reppajakta 2022 er nå i gang. Nå har vi kjørt folk og mat over i hele dag, og så har vi ordnet litt hjem, og så kommer vi oss over nå. Så nå skal vi inn på elgmøte og få høre hva som skal skje i morgen, da. Og litt sosialt blir det nok sikkert utover kveld. I dag er vi i Elvan, og jeg har fått en dugelig fjellpost, så det blir artig. Kjem det elg her, så blir jeg majestetisk mektig overlevelse, for å si det sånn. Og sjansen er stor. Så jeg gleder meg. Det er noe jeg ikke har sett på fjellposten når du jakter elg, og rypene raper på siden av deg. Ja, det er magisk. Setter og Lucia, og det ber seg rett opp mot oss, så det kan bli skikkelig artig det. Nå må vi følge med Håkon, hun kommer rett på deg.
så hadde jeg på at jeg fikk filmet det. Det var rått. Og så han at det står Gu og Karl rett ned om meg någonstans, så da må jeg bare følge med. Det er spennende, altså. Så den der stilen nå når du la ned der. Så du deg? Så faen ikke ut som du har gjort noe annet. Steike rett, altså. Litt ned her, så. Faen ikke film nå, altså. Nå har han rasert det her, altså. Ja, du gjemmer det også, ja. Det har jo vært en sport innad i laget å treffe rett på scenen når fotene skal kappes av. Det går ikke alltid like smooth for seg, og da kjenner fram litt forskjellige taktikker. Du sitter så gærlig. Alle sammen fer opp igjen og Du har helt på meg. jeg skal på flere plass. Sett det på igjen. Sett det på igjen. Riv av. Jeg må bryte en kveld. Er du klar? Nå kan jeg stille da. Ja. 1, 2, 3. Så tyngd vest. Nei da, det er greit, det er bare... Du må bedre. Dere må nå være innenfor. Kunne velge noen kruttsjø eller slalom. Det ble ikke nylig i denne som en verdens beste start i Hordaland, den tredje. Salting sto det på den der. Der er det. Jeg tatt på poteten, eller? Ja. Hva er den koppen her? Det er ikke oppvaskkoppen. Nei, den er fin. For denne gangen sparte dere et helt sekund fra de andre kategoriene dere. Jo, ja. Nei, jeg glemmer faktisk med ett lite glas. Og hele middagslagen. Ja, det er noen steiker rett. Ja, du arbeidet for fort. Ja, midlertidig, ja, ett glas. Det var litt. Ja, det er bare det. Det skulle ha vært pinnefett også, ja. Skulle ha vært ett glas med hver filet, ja. Nei, det blir knall, det. Vi må vel bare ta en hare på rymen, så vi ikke blir for mager. Ja. Potet, fersk indrefilet og skikkelig fløtesaus. Etter en lang dag på jakt er det lite som topper det. Kan vi ha noe oppi det? Det bruker bare glas. Og her kommer så her. Oppå alt. Ja, det er ikke Da tisser du må gå og legge deg en stund. Så mye. Takk. Men, ja, nei, det er nok, det er nok. På saus, ja. Ja, det er godt med saus. Så det var skje. Nei, jeg knuser en poteten i lag med her. Ny dag, nye muligheter. I dag var vi i Seterdalen. Seterdalen leverer elg igjen.
Så sjukt rått. Nå har jeg akkurat pakket ned og gått ifra posten, og så får jeg beskjed. Jeg hørte nesten ikke før jeg passerte elva her sånn. Sier naboposten at det kommer elg som springer meg nesten ned. Da kom det en ku og kalv, fikk se ham i silhuett der, og nei, det var rått, ass. Jeg blir så sjekker, for det er så fint å skjøte elg her. For en dag. Ja da, kalven datt her den. Ja! Det var kult, ass. Det var synd at jeg har pakket ned alt kamerautstyret da, men jeg fikk lura fram GoProen mens de kom her. Det fikk jeg tida til. Jeg måtte rett og slett prioritere, ellers så jeg vet ikke om jeg har skutt det nesten. Jo da, det har jeg nå. Kalv trenger vi å skjøte, så det var skikkelig bra det. Nei. Jeg er heldig som får skjøte elg i sånn her natur, ass. Det er så herlig. Ja da! Så var plutselig langvekka rappa over, og utrydding og pakking var i gang. Ut ifra blikkene å bedømme var det flere som kunne tenkt seg å være i vekka lenger. Håkon. Og Åsmund. I tredje og siste kapittel er det Sæther sin tur til å vise hva han kan. Los med en gang, det. Nei, jeg står nesten i uttaket. Det ble los i uttak. Alt for tett på. Så vi må bare stande her og håpe at det stabiliserer seg. Det blir stande av. Men det er litt sånn ekkel vind på fjellet der det sler fram og tilbake. Så vi får se hva det blir.
Vi værsatt elgen til slutt, og når hun først la på sprang, stoppet hun ikke. Over 1 mil senere hoppet hun på hav, og vi fikk koblet setor. Det var uansett ikke rett sort. Da er vi i Syltevland, skal på elgjakt. Opplæringsjakt med Rikke. Skal få prøve løshundjakt nå, så det blir litt spennende. Det er Rikke og en seter. Den pappa Hans Otto. Oppi her sånn skal vi slippe. Nå har vi fått en los mens jeg tar. Så nå skal vi prøve å lure oss inn på losen her da. Sti i 20 minutter. Så skal vi prøve. I det skuddet går av, går kameraet i svart. Nei. Ja, bare vent. Å nei. Jeg er på med skuddet. Dere får meg sykt da. Det er sykt. Du var kjempedyktig. Skuddet er 100% perfekt. Det er det. Ikke ta oss. Gratulerer. Du blir jævlig sent for jeg kommer hjem da. Nå blir jeg sendt for du kommer hjem. Kan jeg at det blir en sånn permisjon? Det går det. Det er ikke jeg skal til helg. Når jeg skal til helg så går det alt. Nei, ja, vi sa det syke. Jeg skal så mange tur den gangen. Så at det var noen i familien som hørte det. Ja. Dødsfall i familien. Ja. Jeg skutt i elg. Fy søren, jeg sier det på trekkeren, Rikke. Gratulerer! Takk. Sammen du? Hva skal du for noe? Kalv. Skutt en kalv? Ja. Kult! Jeg sto nede i hopen og vet jeg. Fikk dere den på oversiden av veien også? Ja, de kom i kanten. Ja, det er kult. Gratulerer. Takk. Pappa er på vei, Du må pappa er på vei. komme. Ha det. Søkke da. Rikkes første elg var et faktum, og det i Stålos forsetor. Så bare se meg noen fin ku og kalv. Fin ku og kalv.
Det ble fort los, og vi snek oss innpå. Følte du godt med der, så vi fotene på elgen. Dessverre fikk han været av oss, og til slutt hoppet han på elva. Jeg sto inne der. Jeg tror at det er en gigantisk emerald. I dag var vi invitert til Hildringen for å hjelpe til å fylle kvoten til en kompis. Vi fikk fritt fram til å slippe setor, og lite visste vi at det kom til å bli en skikkelig spennende dag. Mens Setor var ute på søk, laget vi oss et bål og koset oss i finværet. Selvfølgelig skikkelig sånn her bindalsvind og snurrer i alle retninger. Skal vi prøve?
Med dårlig vind og skikkelig tettkratt og småskog kunne vi ikke snike oss nærmere. Tida gikk, og det ble fort mørkt. Sæther jobbet på for å få frem elgen, og lykkes til slutt. Nå, han er bak og oppi. Har vi bogen åpen klar, men kua står ned. Ja, bra. Ja da. Åh, han mistet seg godt. Det er meget nøtteskall, jeg har ikke ladet engang. Kan aldri få på gynjakt. Nei, det kunne vært en katastrofe, ja. Ja, nei, nå har vi vært gjestejegere på Hildringen, et svensk gods i Bindalen. Det er eksklusivt da. Så vi har sleft en Sæther, og det da han startet med at han tok ut en ku omsider da, så ble skutt på nabolaget og sto ikke. Så vi var og drog ned den i lag med han jegeren, og så sleft vi på nytt. Og da har han en bra søkerrunde, og så fant han en ku og kalv. Og det ble stålos i uttaket. Men så var det noen kilometer å gang for oss som skulle prøve å ta igjen det da. Men vi kom nå opp og var litt tullvind og vi hadde sett dem ganske lenge. De sto i ganske tett skog, så vi satt og ventet. Sæther prøvde å lokke dem ut, men hun var ikke så enkel i kua, men til slutt så begynte hun å jage litt på den, og da kom de i åpen glenn, ja, så vi fikk sjans på kalven. Så det ble bra. Og Sæther, han har ikke gitt seg. Han står med kua lenger ned her da. Men nå er det ikke skytelys, så vi får håpe at vi får den inn før i morgen i hvert fall. Ellers blir det eventuelt kanskje jakt på ku i morgen. Vi får se.
har vi kommet ut i oktober. Det har vært høstferie. Vi er ferdig med jakta i Repå. Eller i hvert fall ferdig med første vekka. Vi har noen dyr igjen der, da, så vi skal litt senere. Men nå er vi hjemme og skal slippe en setor. Vi har 2 dyr på kvoten. Og Magnus har kommet hjem på høstferie og skal se om han får seg et elgfall, da. Ja, vi må prøve på det. Ja, nå står han her og venter da. Han sitter ute på et søk, han har gått ut 500 meter. Ser ut så det er litt kroker, litt snirkla seg, eller bukta seg da, så det kan se ut som spor av et eller annet. Så vi håper jo bare at det blir uttak på rett sort da, ikke for stor okse. Vi vet det er en gigant som går i området, den får vi ikke skjøtt. Nå har vi hatt uttak. Det står ikke i uttaket i hvert fall, det ser vi. Men det var en los, og så setter den fart da, så vi får nå se om det stopper opp, og om det blir en god stålås. Nå må vi bare stå og vente i spenning. Men det er over 1 kilometer da, så det blir nå litt trasking i forholdsvis olandt terreng for å eventuelt komme inn på. Og det kan jo bli enda lenger da. Så nå må vi bare vente og se. Men nå snur jeg faktisk ikke, den kommer tilbake. Kanskje det skulle. Gå frem. Vi kunne ikke risikere at de for til naboterrenget, så da støkte vi dem heller rett vei. Nå har vi fått stålås på den setter da. Så vi har gått noen 100 meter, og nå er vi ca. 400 meter ifra litt sånn rotete vei, men vi skal prøve å lure oss inn på og se hva det er for noe. Håper vi det er rett sort da. Har vi gått rundt losen før vi har så dårlig vind, så jeg måtte ha gått en skikkelig omvei, og så er vi på tur innifra i annen retning på grunn av vind. Så nå er det litt spennende å se om vi kommer inn på.
Her begynte de å bevege seg vekk fra oss igjen, helt til de plutselig bestemte seg for å jage Setor. Boys, vent. Boys, ikke mer. Der datt den. Nei, ikke slett. Skal vi gå inn på? Vi må gå inn på. Den er ferdig, ja. Han er fortsatt i hodet. Få Setor vekk. Kom hit. Nakka. Setor, kom hit. Ja. Kom hit. Jeg filmer, ja. Setor, kom hit. Hei, kom hit. Kom hit. Kom her. Er den ferdig? Ja. Ja, da har vi skutt en okse her da, i Stålås. Vi har smøgget, og omsider kom vi inn på. En halvfin okse, han er ikke så stor da, i kroppen, men han var fin. Så var det Magnus da, fikk æren av skjøt. Jo takk. Det jeg vet ikke hva skal sies. Andre elgen har gjort en 12-spyring da. Ja, det er bare å gratulere. Fattig. Ja, han blir det. Det var en ganske heftig situasjon da, for at elgen, ku og okse gikk ut. Så ut som brøt losen, men så snudde oksen og kom tilbake og skulle jage hund. Og da fikk en mulighet til å skjøte på den da. Det var ikke mer enn 10 meter kanskje, så det var en ganske heftig opplevelse. Men artig. Hvem var det? Og mens pappa tok ut av elgen, var Setor opptatt med noe helt annet. Hvor mye grene nå igjen du mistenker? Stor i lunga i hvert fall. Ikke grevne jakka da. Hide evidence. Det er det.
For en sesong det har vært. Vi alle fikk skjøtt flere elger, og vi fikk masse på film. Enda en førstejeger fikk felt sin første elg for setor, og Jegerdrømmen junior fikk oppleve spenninga på post. Rappa, like majestetisk som før, bydd på mange opplevelser som alltid, og for en finale vi fikk til slutt. Tusen takk for at du så filmen. Mer jakt kommer.